Nok en kamp og for et mål. Ja, det var et bra mål. Fikk en herlig assist av Iver, som nesten gjorde jobben for meg. Så det var bare å legge ned målet omtrent. Det var moro. Du gir æren til Iver I stedet for deg selv. Akkurat der så gjør jeg det. Han gjør jobben der altså. Men det spesielt å spille med bli 10 mann. Ja, det var spesielt, men jeg synes vi responderer veldig bra og jobber knallhardt for hverandre. Så vi gjør en veldig god omgang, synes jeg.